Bøkken inn i zona vår, Rossi er bak og stopper, forlenger den, rett til en stjernspiller, og så skårer, nei, så skårer ikke Jason Morgan. Stjernspiller, så kommer vi i kontra, Jonas Andersen, og så er det skår, nei, så redder Grotes den nå. En, Petter, men Knelsen drar seg gjennom, og så er det utvisning, og så får vi mulighet, Tommy Kristiansen, ja! Så skårer Tommy Kristiansen! Så skårer Tommy Kristiansen! 5 minutter og 9 sekunder. Tommy Kristiansen skårer, assistert vel av Jayen Knelse. Og det spørs om ikke det var en stjerneutvisning også i forkant her. Og vi klarer å beholde pøkken inne. Robinson legger pøkken over til Jayen Knelse. Knelsen i på bakgrunnen til Tommy Kristiansen. Og så går det pøkken like bytter seg. Halvbommer der på avslutningen Tommy Kristiansen. Så får Tommy en ny mulighet, men stjernspillet får sparket pøkken ut, urett ut på køllebladet i seg. Så skyter vi, og så styrer vi, og så skyter Vektelsen i stangen og butter seg, tror jeg. Malmstrøm, og så går vi ikke på skudd, nei. Malmstrøm holder inne, så kan du skyte Elof. Så skyter Elof sånn. Ja, da skårer vi! Så skårer vi! Og jeg så ikke hvordan det målet kom. Så vinner Morgan droppen. Markus Karlsson legger pøkk inn bak målet. På motsatt side står Weber. De prøver å forlenge den ut av egen zone. Men klarer ikke det, så skårer vi igjen! Jonas Andersen setter pøkken etter nok en keeper-retur av Grotnes. Det er Weber som gjør en urdårlig defensiv jobb. Det er helt upresset på venstre kanten. Så bare skal han legge pøkken ut i stedet. Spiller. Berggren legger pøkken ut i midten, da kommer Beimo. Flipper da, kommer den, blir farlig. Pekenius skyter, oi, så redder Rossi. Spiller ned til Petter. Petter ut igjen til Elofsson. Tilbake igjen til Petter. Skal vi se om Petter drar på skudd. Petter drar på skudd, men treffer en skøyte. Så er vi på returen, og så skyter Jonas Andersen over. Skyter Jonas Malmstrøm, som har en mann i ryggen, men det går bra. Malmstrøm er sterk i kroppen der. Kommer Knelsen. Knelsen legger pøkken i fra mål, og så skårer Jonas Andersen. Så setter Jonas Andersen bare køllebladet til. 7 minutter og 55 sekunder. 4-1. Jayen Knelsen serverer. Knelsen videre til der Petter vel. Petter legger en pucken til Tommy. Kan skyte! Nei, så går det pucken via en stjerneleggskinne, tror jeg. Og putter. Stjerne Bovi med pucken vel. Og så kommer René Bø inn i zona. René Bø skyter. Og så er stjernespilleren og kaster seg ned og får tekka det skuddet. Så kan vi komme. Kan vi se om Malmstrøm er før Karlsson på den? Ja, Malmstrøm er på pucken. Malmstrøm drar seg inn rundt kassa, har pøkken, legger pøkken inn fra mål, og så får ikke Jons Andersen tak i den, og det er ikke langt unna. Bort i det rundvante pøkken kommer fra. Smestad Jensen får lagt den ut i midten. Kommer vi tre mot en? Petter Vitnes, Knelsen får pøkken, Knelsen får, skårer ikke, Smestad Jensen skyter, og så skårer vi! Så skårer Dayen Knelsen, så klinker det pøkken på hel tennis. Knelsen dundrer til pøkken på hele volley, holdt jeg på å si. Dundrer pøkken i nettmaskene, og det er like etter at vi har blitt fulltallig, og det er 5-1 til Sparta. Så kommer vi på ny kontra. Kommer Robin Dahlstrøm alene igjennom. Dahlstrøm i mål! Dahlstrøm feier pøkken opp i krysset. Der er Robin Dahlstrøm ursterkt. Svarer ikke stjernspillerne, og holder igjen Dahlstrøm, får pøkkene mellom to stjernbekker, som for så vidt er ganske tett oppi hverandre, og det er nesten kunstig at Robin får drappe seg pøkken i det leget der, og rapper pøkken opp i kryss. Kvistgård kommer seg rundt Kvistgård der, Tommy Kristiansen legger igjen pøkken der til Djupvik inn bak rundt mål, og så løfter han backhand, men utsiden av stolpen. Det er Elofsson som vender bort en stjernspiller. Det er en stor mulighet. Mikkel Søgaard skyter, treffer ryggen på Markus Karlsson, og pøkken går i bue inn. Malmstrøm forlenger den videre bort til Petter til venstre for Grotnes. Ut på blå til Jonas Andersen, skyter Jonas Andersen i mål! Jonas Andersen setter sitt tredje for kvelden. Det er tvertoverpass, og bare så sier det pang mellom beina på Grotnes. 3.39.
Stjernen får ikke ut sin femte spiller. Han setter full fart foran kassa. Robinson fortsetter fremmarsjen sin og slipper pucken elegant til Malmstrøm. Malmstrøm slipper pucken inn foran mål, og så skår! Nei! Selvåg og Selvåg nok en gang, men utersida. Dommer. Da må Matt Robinson jobbe, gjør også det. Spiller raskt opp Magnus Selvåg. Selvåg inn i zona, slipper til Malmstrøm. Malmstrøm drar rundt hele bøtteballet til skyter i mål! Malmstrøm skyter pucken i nærmeste hjørne. Grotnes går rett og setter seg. Nå gidder ikke Grotnes å stå i mål lenger. Nå kaster han ifra seg spaken. Nå er fly forbanna der nede. Pål Grotnes. Nå, eller? Nei, han går ut igjen. Han går ut igjen. 7:30. Det er 8-1. Og Henrik Malmstrøm skårer for Sparta. Morgan Malmstrøm. Hamza Jonas Andersen skyter, ja! Og så blir det fladdrepuck. Nå blir det fladdrepuck. Djupvik jobber bra der nede. Så stjeler igjen Malmstrøm puck, denne gangen fra Bergeren. Og så får vi døtta pucken ned igjen til Malmstrøm. Malmstrøm går kjøkkenveien, prøver å skyte i nærmeste, og det er bra redda av Grotnes.